her de som må betale mer ut fra det nye statsbudsjettet. Generelt sett så har man forsøkt å skattlegge de som tjener mer enn 750 000 hardere, og de som tjener under 550 000 mindre. Men det en rekke tiltak her som treffer over hele linjen. Blant annet så skattefordelen med BSU, den halvert. Utbytteskatten satt opp til nesten 38%. Formueskatt for de som har det, økt til 1%. Og de som har boliger til over 10 millioner får også høyere skatt på den. Og ikke minst så har de tettet denne her utflytningsskatten, så det ikke like lukrativt å dra til Sveits. Utover det så det et par andre ting. Momsfridrag og skattefordeler på elbiler blir kraftig nedjustert, så det blir også dyrere å kjøre grønt.